Det er første advent. For hvert lys vi tenner, så kommer jeg til å gi dere en liten nøtt å knaske på, der riktig svar gir 5 ekstra lodd i konkurransen. Dagens spørsmål lyder som følger. Ettårsdagen er et av de mest populære trykkene Odd Nerdrum noen gang har laget. Den utkommer også i 2 forskjellige utgaver. Hvilket år ble den aller første versjonen laget? Sitter du inne med svaret? Vel, da er det bare å skrive inn riktig årstall i kommentarfeltet under. Og vips, så er ditt navn med i loddtrekningen fremover. Da vil jeg bare ønske deg masse lykke til!